Du vet det, det finnes ikke dårlig vær. Faen! Faen! Driten sitt fast! Nei, nei, nei! Påsk, det sier jeg en ting. Da skal du ut i snøen, og da skal du ha på campingtur. Hei! En sånn... Hei, Bjørn! Det er ikke påske uten kvikkløn, vet du, gutta. For ha en veldig god påsk, da, kara. Ha en fin dag!